Jeg har fjell, hytteutbygging, infrastruktur, vei, vann og avløp og nye hyttetomter. Erik Løype fra Løype Anleggsdrift. Jeg er maskinfører og medeier i firma. Vi er 60 ansatte, har 32 gravmaskiner. Her har vi en Volvo EC250 og en EC300. Begge er utstyrt med Oilquick S70-feste. Da får vi brukt redskap som pigghammer og klyper og lek. Det kan vi bruke Ominan på begge maskinene. Jeg kjøpte første Oilquicken i 2012, og nå har vi 14 maskiner med Oilquick, så vi har vært fornøyd med systemet. Lite tull, driftsikkert. Grunnen til at vi begynte med Oilquick, det var for at det skulle være enkelt å ta til rotortilten på maskinen. Vi kjører med Oilquick fra 250 og oppover i maskinstørrelse. Det var for å få til rotortilten når vi skal grove med graveskuffe og pusse med rotortilten. Så skiftinga der skulle bli så enkel som mulig. Så enkle hverdagen for sjåføren da. Ja, vi føler det er lønnsomt med det at vi spår og rotortiltene, at de blir tatt også. Vi bruker rotortilt til det skal brukes til, og så er det noe tyngre groving, så da setter vi inn til å bruke graveskuffe. Det er både mer effektivt og besparende for utstyret. Det er fryktelig tidsbesparende med Oilquick når du skal ut og skifte mot for det gamle opplegget med strømkontakter og to oljeslanger. En ting er på rotortilten, det er jo hurtigkoblinger, men spesielt på pigghammer med skrukoblinger. Du har mye oljesøl hver gang du skifter redskap. Det er jo helt, det søler jo ikke en dråpe med den Oilquicken. Det er suverent og kjapt å bytte. Du skifter jo på 20 sekunder. Jeg har spurt sjåføren om de vil gå tilbake til maskiner uten Oilquick, og det er ganske entydig svar, og det er nei, ja.